Permitteringer, avlyste festivaler, debatter om fastmonterte stoler, en kulturbyråd som ber Bergen avlyse arrangement, men en ekstatisk kulturminister som sier «the show must go on». Helt fra mars 2020, hvor Norge stengte ned, har kulturlivet gjort sitt ytterste for å forfølge de stadig nye smittevernstiltakene, til tross for at statistikken viser at lite smitte på arrangementer. Mitt navn Maria Amdam, og jeg veldig glad for å kunne ta dere med her i dag. Vi skal finne ut hvordan skal vi komme oss opp fra denne sumpen som 2020 har vært. Og hvordan skal 2021 bli redningen vår? Og hvordan skal vi klare dette sammen? Og det i det hele tatt håp for norsk kultur- og arrangørbransje? Med meg i dag har jeg et veldig kompetent panel. Vi har Ivar Vogt fra Real Ones og leder for USF Verftet. Vi har Martin Holms, som produsent og HMS-ansvarlig i Bergen Live. Og så har vi Silje Wergeland, som styreleder og daglig leder i Beyond the Gates og driver bookingbyrået Revelation Music. Revelations Music. Velkommen skal dere være. Ja, Ivar, vi kan begynne med deg. Det var noen sånne, litt sånne morsomme krampetrekninger de der dagene før nedstengingen i mars. Det kom sånne nye beskjed om ja, hvordan skulle det bli med Veronica Maggio-konserten. Et forslag var å ha uten alkohol. Da ville man kanskje være litt mindre tett på hverandre. Og så kom det liksom et veldig morsomt innslag på Vestlandsrevyen med en meterstokk. Og dere har virkelig vist at her har dere prøvd alt fram til det siste. Da. Hvordan var 12. mars for dere? Jo, det var jo ganske intenst, det må jeg si. Det var jo litt rart, for at det kom jo egentlig så plutselig på. Altså selv om det var litt sånn, det lå jo i emningen, men vi hadde jo alle vært på Bylarm helgen før, og vært på festival, og så boom, så stengte vi ned. Og så skulle vi forholde oss til alle disse reglene, og denne meteren, hvordan skulle det fungere, og... Og jeg husker vi gjorde første konserten med en meter der, det var Ash. Som da var det for for lite plass på hulen, så det ble flyttet på USF. Og så treffer du da alle vennene dine, og plutselig så du liksom langt fra hverandre. Det føltes ekstremt unaturlig. Men etter hvert så har jo det bare blitt sånn som det, altså, det er sånn. Så det er rart hvor tilpassningsdyktig vi er. Hvordan var 12. mars for dere? Dere skulle jo hatt arrangert festival i august, så dere var liksom ikke så langt unna. Nei, vi satt jo med et håp og tenkte, det går kanskje bra. Tenkte, vi syntes mer synd på de som skulle ha snarlige arrangementer. Men for vår del var det jo det der med å aldri få vite, skal vi avlyse eller skal vi ikke avlyse? Hva kan vi gjøre? Og det å sitte og vente og vente og vente og liksom, vi så jo litt hvordan det gikk med andre bransjen. Først tenkte jeg liksom, stakkare de som måtte avlyse, men så tenkte jeg, gud hvor heldig de er som fikk lov å avlyse, for da hadde de noe forholde seg til. Mens vi satt liksom på vent da. Så det var litt, mye sånn spørsmålstegn. Bergenfest skulle jo vært en uke hvor det var helt fantastisk vær, og det var utrolig bittert for alle bergensere å vite at det var faktisk denne uken vi skulle hatt det. Men dere var også ganske sent ute med å ta den endelige avgjørelsen. Vi måtte jo vente. Det var klart det, altså, når det skjedde, jeg husker meg og min kollega Frank, vi var jo i England akkurat i, vi tror vi kom hjem. Vi måtte i hvert fall i karantene fordi vi kom fra utlandet. Så vi, ingen av oss skjønte egentlig hvor ille det kom til å bli, tror jeg. Vi tenkte først, ja, dette var en uke, så tenkte vi, ja, det var en måned. Så tenkte vi satt jo, og jeg snakket masse med Ivar i begynnelsen om den berømmelige meteren. Og vi regnet, så jeg tror vår reaksjon var å begynne å regne på ting, for det er det vi er gode på, liksom. Hvordan kan vi gjøre det? Og skrive masse notater, men etter hvert så gikk jo saften mer og mer ut til etter hvert, så det så at alt bare ble trenert lenger og lenger frem. Så jeg tror ikke det gikk opp for noen av oss første par måneder på hvor ille det kom til å bli. Men som bare bransje, det er en ting som vi sier, vi lærer fort, men vi glemmer også fort, tror jeg. Jeg tror vi kommer tilbake sterkt. Men det var en lettelse for en avgjørelse på det. Selvfølgelig var det enormt bittert, det var så fint hver uke. Det sikkert finnes det noensinne er verdt i en Bergenfest. Men it is what it is, som vi sier.
Hvordan omstilte dere dere da? Nei, vi har jo gjort det på mange måter. Helt i begynnelsen her så var det jo litt sånn ja, panisk kanskje. Det var litt, ok, hva skal vi finne på? Vi regnet med at det varte noen uker. Så da laget vi først en sånn online-festival som gikk inn i påsken, og vi tenkte, ok, nå har vi gjort 10 dager, 11 dager med dette her. Da kan vi sikkert begynne med et eller annet litt ute i april, men det skjedde jo ikke. Mm. Så det var jo da å begynne, når vi fikk lov igjen i mai, fikk vi lov av 50 folk. Det føltes jo veldig rart, men vi fikk jo litt i gang jule, og så fra juni, da var det lov med 200. Så da kunne man begynne å gjøre litt mer. Så da gjorde vi mange konserter i løpet av sommeren på 200 kapasitet. Flere enn, altså mye flere enn vi egentlig hadde planlagt. Og det føltes jo, vi hoppet jo da, ok, nå kommer august, så skal vi opp til 300. Nei, september rett ned i driten igjen. Så det er liksom, det har vært mye omstilling hele veien, rett og slett. At du må tilpasse deg. I løpet av få dager så må man tilpasse seg en eller annen ny ordlyd eller regel. Så det har jo kanskje vært det som har vært mest slitsomt, den uforutsigbarheten i det da. Ja, det er mulig å planlegge nå egentlig. Ja, eller du må planlegge for noe du ikke vet da. Mm. På fire forskjellige scenarier. Du må planlegge for så enormt mye. Ja. Men det vi er flinke på i vår bransje, flinke på å rive oss rundt. Og hvis det er det vi ser, så er det at vår bransje er si, nyskapende. Vi klarer i hvert fall å forholde oss til de parametrene som er der. Det tror jeg i hvert fall kulturbransjen har visst i 2020. Mm. Dere da, med festivalen deres, hva ble deres erstatning? Eller hadde dere noe erstatning? Eller? Ja, jeg kjente, altså vi begynte å ringe rundt til alle vi kjente. Mm. Ivar ringte mye til deg. Vi skulle jo være på verftet, og så var jo dere allerede begynt med litt arrangementer. Så det ble jo, og Martin, og det å snakke med folk som hadde klart å hive seg rundt fordi at de måtte, fordi at dere skulle arrangere noe, sånn at vi kunne få erfaring eller få høre hvordan ting var, det var ekstremt nyttig. Mm. Og så spesielt det der med å ha folk som tenker, vi løser dette, vi må bare finne en løsning, sant? Det var veldig mye sånn, dette er helt koko, men vi må jo prøve å få til noe. Og støtteordninger og ting som du måtte liksom sette deg inn i på nytt. Men vi begynte jo å tenke ganske kjapt filmbransje, trekke inn den delen for å gjøre streaming-varianter da. Så vi planlagte jo da en digital konsert på verftet. Med Enslaved, blant annet. Og så begynte vi å tenke, kanskje det er vanskelig å fokusere på 2020, kanskje vi må tenke 2021. Så rundt den konserten så planlagte vi lanseringen av 2021. Mm. Så vi lagde noen små promosnutter og litt sånn som var ekstremt vellykket. Vi, i det vanvittige kaoset som var, så måtte vi måtte flytte hele festivalen. Altså, en ting var jo det å gjøre noen ting, men vi måtte jo ombukke festival til neste år. Alle bandene måtte, vi hører ikke, kan dere komme til neste år i stedet for i år, i tilfelle det ikke blir noe. Og så hadde vi jo noen headlinere som var kanskje de største vi har hatt, Merciful Fate. Og det å få de med i denne kabalen til neste år, og samtidig spille med to forskjellige datoer til neste år, for at de ikke skulle krasje med andre festivaler, så vi hadde også en hel festival som var villig til å spille på den helgen, eller den helgen. Men vi måtte vente på Merciful Fate, for det de måtte svare. For når vi hadde de, så kunne vi liksom plassere det neste år. Mm. Så det var altså, litt gøy også. Hele, altså Torgrim, han som boket for oss, han synes det er litt gøy. Jeg tror han har noen søvnløse netter der med. Ja, han liker det. Hvordan har dere i Bergenfest gjort med deres line-up som skulle vært nå altså i 2020? Hvordan blir alle flyttet til 2021, eller hvordan har dere løst det? Vi speiler mesteparten av 2020. Mm. Og vi har, hva skal vi si, jeg tror det er 80-85% har takket ja. Nå har en del, nå må jeg tenke sånn at jeg ikke sier noe feil, det er Robin, ikke si de største er jo gått med oss videre, blant annet Robin, som vi er veldig glad for. Ja. Men så er det sånn,
vi har veldig god dynamikk på kontoret. Det Frank som headbooker. Han enormt god booker, men så blir det veldig ofte fort ferdig. Og da kan vi begynne å tighte inn på slottene, for vi har litt tatt et par band til. Så det har bekymret meg mye med. Det blir kjempelenge for Frank uten å boke nye band. Ja. Sagt med all kjærlighet i verden. Men det kommer til å bli et naturlig frafall av noen band. Mm. Noen har allerede noe takket nei, dessverre fordi at de har andre ting som de har committet seg til. Låst seg til det neste år. Det vil alltid bli noe spillerommet likevel. Så, ja. Sånn rent sånn kunstig, så vi har jo mistet et år, det kommer jo ny musikk, samtidig, du skal se ut i verden, så ligger det masse band med utgivelser klare til å slappe det. Vi stoppet jo bare opp, vi trykket jo bare på den berømmelige pauseknappen, sånn. Så det er jo enormt mye band som sitter på materialet de ikke har fått promotert. Absolutt, ja. Så det blir spennende å se. Det blir tungt for noen band å booke festivalgrunnen til neste år, for mange festivaler har allerede gjort sånn som vi har gjort, speilet mye av det. Det er jo kjempespennende. Men det er vel en slags som plaster på såret de artistene som har på en måte mistet dette året, ikke sant, fra karrieren sin, at det arrangørens, vil dere si at det liksom deres rolle å ivareta den, eller det sånn mer sånn goodwill-stemning, at alle liksom er på samme, sånn, alle er på samme dag, og... Jeg tror vi følte litt på det, å gi dem en ny mulighet. Vi hadde allerede begynt å booke festival for 2021, så vi måtte jo putte inn 2020-festival inn i 2021-festival, så plutselig så var det en dag ekstra. Så vi har jo aldri laget så stor festival, så vi skal gjøre til neste år. Nei, vi tror vi legger på en ekstra dag også. Ja. Men klarer dere, er dere liksom så optimistiske at dere ser for dere at dere får til vanlig drift, vanlig gjennomføring, altså pre-corona i sommeren som kommer? Jeg tror ikke det blir. Jeg tror det blir nok en, eller klok av skade, det blir nok en festival, mest sannsynlig med noen begrensninger. Så realistisk tror vi skal være, men og igjen, så alle har jo sin egen glasskule etter 2020. Alle er spåmenn, så det ene mening betyr like mye som andre, men vi håper det blir arrangement, men det kan være at det blir med en, om det ikke blir en form for fysisk distansering, eller ikke sosial distansering, vi er sosiale, men om vi har større områder, og vi må være tilbake til sånn som når dere gjorde Ash, at vi er nødt til å ha bedre plass for å gjøre det, det kan være, det er en god mulighet til den eventuelle vaksinen, eller den cut-off-datoen, til at vi kan komme tilbake til normalt. Hvordan planlegger dere? Hva bukker dere? Altså, for våren så er det jo det er planlagt mye, og mye er jo sluppet, og håper jo at det kan gjennomføres. Og det er klart at vi er jo litt avhengig av å bli stimulert av Abid Raja. Helt sant, ja. Ja, vi føler jo den stimulien akkurat nå, og så jeg tror at vi skal kunne gjennomføre ganske mye. Så er det jo helt selvfølgelig noe annet enn det vi vanligvis gjør. Men det er ikke nødvendigvis bare, altså Du var inne på dette med nye artister, for eksempel. Det er jo ganske mange nye muligheter for nye artister også. Sånn, vi har jo helt andre band i røkeri, for eksempel. Sånn, til vanligvis må du selge 1000 billetter for at du skal kunne spille der nesten. Nå er du et relativt ferskt band som klarer å selge kanskje 50, kanskje det 100, kanskje 200. Det er veldig gode tider for de små artistene. Ja, da, men det er jo... Det er lett å skrive utsolgt på plakaten. Ja, da, men det er jo noen positive ting ved det, da. Som kanskje man ikke får festival i år, fordi at de er allerede boket opp. Men man kan markere seg på andre måter, og nå ut til folk på andre måter. Jeg tror at vi vil se mye mer av det utover våren. Altså, i høst så var det veldig kaotisk og uforutsigbart. Nå håper jeg at våren blir litt mer forutsigbar i hvert fall, og så da tror jeg man kan gjøre en del gøye ting og prøve ut nye formater, nye konsepter og så videre. Apropos sånn, synes dere det har kommet noe godt ut av den litt sånn tvangsdigitaliseringen vi har vært igjennom? Jeg er så gammel at jeg synes det var helt forferdelig. Okay, den første uken, ja, liksom, det var sikkert kjempegøy, men det er jo, igjen, det positive i det er at man ser jo at folk kan hive seg rundt, og det, men det er et eller annet,
Jeg så masse på live-videoer på 80-tallet. Jeg så mye bootlegs med både Kiss og alt annet. Men det et eller annet med den energien på en live-tape må ha et publikum der for at det skal synes at det er gøy. Men nå snakker jeg kjempepersonlig for min egen. For noe av det viktigste med en live-show er jo den kommunikasjonen mellom publikum og band. Og det blir litt sånn stabilt. Men klart det har vært. Folk var jo sultefore på kultur, så det var jo en suksess den første uken i hvert fall. Så tror jeg det ble alt for mye, som jeg ante, veldig fort etter det. Jeg merket fort at du måtte ha en viss kvalitet på det. Jeg satt jo så på sånn TV Haugaland-striden, og folk spilte Tore Tang, og så det bygdes noe der. Jeg la jo opp til det selv. Det er kanskje ikke alt vi tar med oss videre i... Ja, for det... Nei, men så gir jo muligheter for alle å gjøre en spillkonsert. Ja, det var liksom det en kjapp sjel som var sånn at hvis det er en oljearbeider som tjener 1 million i året som sitter og får begge livspenger fordi at han skal spille coverlåtene sine, så bør man liksom velge hvem som får lov å komme på internett. Men det er jo nesten så bra med internett ikke for alle. Jeg kjente at det ble litt hissig, men det var en bra mulighet. Ja. Men det ser ikke det som en sånn mulig løsning, det er som et band avlyser en gang i fremtiden, at liksom sånn, nei, vi kan kjøre det digitalt. Tror vi det blir, jeg tror ikke det, altså. Nei. Jeg tror ikke folk vil, I want my money back. Altså for, et supplement, kanskje. Ja, et supplement, ja, og kanskje det at man streamer release-konserten sin, fordi at da fansene i Mexico kan være med, og så videre, sant? Altså, men mer som en tilleggs, jeg tror i hvert fall at det der om være fysisk i rommet sammen med andre mennesker og høre på musikk, det behovet og den gleden, den forsvinner ikke. Så vi har gjort til dem, altså, jeg husker vi hadde sånne små roboter på et show på Koengene som vi streamet til sykehuset til Høgland, så barn kunne få være med på sangen. Så sånne ting er jo kjempebra, med at vi kan øke eller spre format i forhold til de som faktisk ikke kan være det. Det skal vi si at der har vi lært masse fint av. Det tror vi skal ta med oss videre. Og da er det jo naturlig energi, ikke sant? Da vil det være noe helt annet å se på en. Selvfølgelig. Det er jo nesten noe liksom ubehagelig å sitte og høre liksom to klappe i... Det er liksom litt sånn svett. Med kameramaler to til, så jeg får beskjed om å klappe på det. Liksom. Få låne den der applaus-klappen til maskeren. Jeg har en sånn egen Live-musikk er jo liksom til for folk, og det er det man har virkelig sett på dette året, at det har vært veldig sånn, det er en stor mangel hos oss, ikke sant? Det er at vi ikke får møtes, og selv om vi tror liksom at nordmenn er sånn, ja, vi liker oss best på hver vårt hue, så gjør vi jo egentlig ikke det. Vi vil jo være sammen, og i hvert fall kunne oppsøke det. Jeg tror vi trenger det kanskje mer enn de andre. Dette er det studert, altså, det er jo en av de tingene som vi vet, det er jo mennesker som, altså, verdens helse, så har vi også det, WHO sa vi det, mennesker trenger å være sammen, for det fysiske og psykiske velvære for mennesker. Mm. Vi er flokkdyr, vi har behov for å være sammen. Jeg var på butikken og traff hun som var der på sinne. Jeg trodde alle skulle si, jeg glemte å skumpe bort de folk i livet hjemme. Kjøpe 5 eller kaste det på alle. Jeg vil si, jeg håper for å sende. Vi er flokkdyr, og det kommer vi ikke vekk fra. Og det, de ettervirkningene av det at folk har suttet på hjemmekontoret, at folk ser det nå på de konsertene vi har gjort de siste to ukene i 2020, så var det med, altså ja, det var 20, det var 50, men de folkene som var der var så enormt glad for å få lov å være der, både musikerne og folkene. Det kunne se dumt ut, men poenget er at du ser hvor glad de er for å få lov å se sånne som Real Ones, og i en så intim setting, så synes folk ble enormt glad. Det, vi skal aldri glemme det. Egentlig det er derfor vi holder på med det. Både kulturbyråd Cathrine Nødtvedt og kulturminister Abid Raja er jo egentlig ganske ferske i sine roller, og ble jo virkelig kastet inn i et vanvittig år som byråkrater. Vi kan jo begynne først lokalt da. Hvordan synes dere byrådet i Bergen har vært under koronakrisen, og da med Cathrine Nødtvedt i spissen? Har dere følt dere lyttet til? Har dere følt dere i dialog? Eller har det liksom vært en sånn ovenfra- og nedstyring? Hvordan er deres erfaringer? Når vi først var i gang, så føler jeg at vi har hatt en god dialog. I begynnelsen så kom det jo veldig brått på, og det var lite... Altså, Bergen stengte jo før de nasjonale.
og fremme skoene, sant? Det var de. Så det, og der kunne de nok hatt en bedre dialog, og klart de akkurat i disse her punktene hvor de har innført nye restriksjoner, så, så har det på en måte gått seg litt til og hatt bedre, bedre og bedre dialog, og de har lyttet til bransjen i forhold til en del, altså helt sånn spesifikke regler som har vært veldig vanskelige, eller eller rett og slett ganske unødvendige formuleringer, sant, som de har endret på. Og, så jeg synes de har gjort det bra, og de har jo økonomisk sett gjort det de har klart, så, altså kommet med ekstra penger til, til, til ulike arrangører og så videre. Så jeg må si at jeg er veldig glad for at ikke jeg sitter i det her byrådet, for å si det sånn. Ja, det er litt av en jobb de har hatt. Ja, det er det da. Nei, jeg synes altså, de satt litt sånn som alle og ventet på litt nasjonale retningslinjer, tror jeg. Mm. Så jeg følte også det tok litt tid før du kunne snakke med dem om ting. Det var, men de hørte deg jo. Men det var ikke så mye de kunne gjøre i begynnelsen. Så det tok litt tid, følte jeg. Men så har jo de kastet seg rundt og laget ordninger og prøvd å tilpasse så godt de kan. Så absolutt mye digital kommunikasjon, det har jo hatt litt sånn støtteordninger og sånt, så de har invitert, eller Brak har vært veldig flink til å invitere til digitale møter, så de kan sitte og fortelle om, ikke bare kommunen, men også regionalt og nasjonalt. Så det har jo vært nyttig da, så du kan slippe, så litt for de også, da slipper alle å ringe til de og spørre, stille spørsmål, du kan sitte der og du kan få svar på ting, få en gjennomgang. Så det, det har vært veldig effektivt, synes jeg. Du da? Nei, jeg synes de begynte bra, faktisk. Det var, jeg synes de var veldig fremme i skoene. Når dette skjedde, de var ute og spurte folk om dette med den en meter. Og Berge var vel egentlig den som introduserte det, tror jeg. Og så klart, det har vært langt om mye å gjøre. Det var noen brølere, så vi husker vi opplevde når vi hadde vel satt, nå roter det var 400 eller 200 vi hadde satt ned i setene våre når vi fikk, det var pressekonferanse som sier at nå må vi halvere, sånt, og det skjer fra nå, så måtte vi ringe, men det der var de tok telefonen, sånn, nå hva gjør vi? Vi har 400 kjeler i stolene våre. Så lærte vi det at det krever ikke kraft før det legges ut på nettsiden dagen etter. Så gjorde vi det arrangementet, for det er sånn, nå må tenke på at planene våre er fortsatt like gode i morgen tidlig som liksom. Så vi valgte å gjennomføre. Så men etter det så hørte vi faktisk ga oss en heads up hver gang de skulle gjøre en endring. Og det tror jeg er viktig for oss, for det er, altså, med alle disse endringene så tror jeg det kommer sånn, en viss frustrasjon blant både arrangører og publikum, ikke minst. Så at vi kan få et frampekende heads up på at nå skjer noe, det tror jeg er veldig viktig. Spesielt slutten av 2020. Altså, insentivordningen virket jo, eller virker jo. Er det noe vi så der, så kompensasjonsordningen tok tid, folk tok veldig lang tid for å få opp i pengene sine, og mye usikkerhet, men det vi så med insentivordningen var at i det den ble sluppet, så var det folk sånn stemmer det, og så kom det bare et røys med konserter, som da fikk en knekk når kapasiteten gikk ned til 20-50. Og som vi sa dette. Altså med stimuleringsordningen? Stimuleringsordningen, unnskyld. Det så vi, den fungerte jo umiddelbart. Fordi at det ble jo satt 50-100 show over natten overalt, liksom. Det, så du synes den har vært positiv? Ja, absolutt. Den biten har vært det, men klart det. Også, og der sleit vi litt med kommunikasjon mellom, hva skal vi si, lokalt og nasjonalt. Sant? Når du sier at altså, den ene siden sier ikke gjør konsert og tenker på smitten, og den andre sier du får ikke pengene hvis du gjør konsert. Da står det, det var dritten i midten. Der sleit vi litt, så det er... Men nå var det bare å være tydelig på å gjøre det. Være tydelig på at her må folk kommunisere det. Men alt i alt som er som Iver sier, jeg finner ikke stakkars mennesker. De har gjort en formidabel jobb. Gi de en, hva heter de gamle lager? G+, eller en M. Meget godt. Men det er jo tydelig at Bergen har hatt... Bergens tiltak har jo vært drastiske, ikke sant? I forhold til en del av Oslo sine. Og der man i Oslo liksom bare kjørte helt ny lockdown på nytt, så prøvde man å holde det tidvis da åpent med 20 personer, som da mange mente var liksom et hån mot bransjen, for det blir liksom Grieghallen med 20 personer er på en måte helt vanvittig å tenke at det liksom skal være gjennomførbart med liksom et symfoniorkester. Og det har jo vært
det har vært en litt dårlig kommunikasjon, i hvert fall utad da, mellom Raja og Nødtvedt, og det åpenbart at her har de vært litt sånn på hver sin side, men hva synes dere hadde vært den beste løsningen der, liksom? Burde vi bare kjørt helt lockdown den andre runden, eller funket det med 20 personer og Det ble jo egentlig en lockdown da, de første ukene der, så var det jo, stengte jo vel alt en periode. Men altså det som jeg savner altså, og som viktig fremover, jo nettopp at altså, lokale og nasjonale myndigheter snakker med bransjen om hvordan, vi skal, altså, hvordan disse nivåene skal være. For klart at hadde de på vei ned allerede definert på en måte neste nivå, om det, hadde vi visst at okay, det snakk om 20 eller det snakk om 0. Og nå forhåpentligvis på vei opp igjen, så det jo også, vi må vite hvordan skal vi planlegge for å komme opp igjen til full kapasitet. Og det er noe kanskje spesielt staten må være med og snakke med bransjen om. For det kan ikke komme som en overraskelse at vi skal åpne igjen. Det skal vi. Så hvordan skal vi komme dit? Det må vi kunne snakke om nå. Vi vet såpass mye om viruset, om forhåpentligvis, altså det er masse usikkerhetsmomenter med vaksiner og bladibladibla. Men de må kunne planlegge litt lengre, sånn at vi vet hva neste nivå er. Men vi vet også at hvis smittesituasjonen går opp i april, så må vi ned igjen. Det vet vi jo. Men hva skal vi ned til? Skal vi ned til 0? Skal vi 50, 20, 100? Hva er det for noe? Det må de kunne forhåndsdefinere, mener jeg da. Ja, at du vil ha mer forutsigbarhet. Ja, rett og slett. Hva slags type nedstengninger. Ok, jeg planlegger det arrangementet i april. Det må jeg planlegge for enten 50, 100, 200, 500, for eksempel. Da er det jo mange arrangementer hvor det i teorien i hvert fall er mulig å tilpasse de ulike scenariene. Noen arrangementer vil jo man da allerede nå kunne si, det fungerer kun hvis vi er på det nivået her. Ellers må vi kanslere. Da slipper du de rundene, men når den regelen kommer over natten, så er det i hvert fall, ok, da vet vi at det og det og det og det arrangementet er vekk. Sånn er det. Så det savner jeg i hvert fall, og det mener jeg at de må jobbe med fremover, er jo og lage en plan for gjenåpning. Det må komme en helhetlig plan. De må begynne å tenke på det. For det er det vi er redde for, at de faktisk ikke har begynt å planlegge for det. Og det er det som vi sier, de burde lytte til bransjen. Det burde vært et organ innenfor fagordene for vår bransje, kulturbransjen, som kan råde dem. For det at vi kan publikum. Vi kan gjøre arrangementer, det vi viste i 2020, gud, vi kan snu oss rundt kjempefort også. Men det vi trenger, det er jo en plan for, som vi sier, altså, gjenåpning av full kapasitet. Og det som vi sier, da trenger vi bare vite, vi vil vite forutsetning. Det vi vet er at før de åpnet sommerferien 2020, og før de åpnet for svenskehandel, eller for industrien på den slags siden, det lå en vurdering i bunn som sier at dette er akseptabel smitte. Dette godtar vi for å få i gang igjen julet. Det savner vi for vår bransje også. Vi vil vite hva er akseptabel risiko for å komme i gang igjen. Jeg er veldig klar, også både vaksine, ikke minst hurtigtesting og andre tiltak vi kan gjøre som arrangører, kunne gjøre. Så klart at alle tiltak har et hull, men hvis du ser på det som en sveitserost, legger du nok tiltak bak hverandre, så vil hullet dekkes et eller annet sted, som vil gjøre det mulig å gjøre et arrangement. Jeg tror at vi skal kunne, med riktig teknologi og riktig støtte og riktig tid, kunne gjøre et arrangement der vi sier innenfor disse her veggen her, så har vi en sikker zone. Det vil si at vi vet at 91% av de som er inne har ikke koronaviruset. Kan vi da gå vekk fra sosial distansering? Det er sånne ting vi driver og lefler med det og håper vi kan komme i dialog med myndighetene på. For vi har suttet lydhøret med hendene under lårene. Etter nesten et år så må de komme opp med en plan og en forutsigbarhet i hva som skjer fremover for vår del. Og da, som Ivar sier, lage nivåer eller gi oss en, ok, nå ser det ut som at smittenivået går dit, da må vi flytte de og de showene. Så vi trenger en forutsigbarhet nå, for det er noe å fra min del.
For deres del, hvordan tenker du, hva trenger dere av konkrete forhold fra politikerne for å gjennomføre deres festival? Nei, vi trenger jo de tingene som, som både Ivar og Martin har sagt her. Jeg er helt enig i det. Vi må rett og slett lytte til arrangørene, de som sitter og jobber med dette til daglig, som kan det. At det skal være 20 stykker i Grieghallen som har flere innganger og utganger, det er jo helt absurd. Der kan du ha, og Brannstadion, nå har blitt arrangert konserter i ja, mange måneder med restriksjoner. Så her er det mye erfaring og lite smitte. Det vises jo liksom lite skjønn i smittevernsreglene, men det er vel kanskje sånn det, det må fungere. Nå går vi jo da forhåpentligvis en positiv og en god vår i møte, men er det realistisk? Kan vi liksom forberede oss på et 2021 som blir sånn som 2019? Ja. Ikke hele året i hvert fall. Nei. Det er det jo ikke, men til høsten. Ja, det tror blir jeg, så god stemning. Glasskulene våre, så tror jeg, så jeg tror at vi er forhåpentligvis tilbake i noe tilnærmet normalt. November, oktober, november. Da tror jeg vi kan begynne endørs og utendørs. Utendørs kommer nok tilbake fortere enn endørs. Det ser vi allerede nå på at det er differensiering mellom kapasitetene. Så da vet vi det kommer til å komme noe. Men sant, så vi ser. Det kommer an på hvor mange vil vaksinere seg, hvor mange vil ikke. Det er tilbake til det åpne internettet vi snakket om. Det er jo ikke alltid bra. Ja, for vi har folk, ja. Ja, hvis du hører mer på en influenser enn på en lege som har studert i 25 år, så har vi jo andre problemer enn bare virus. Ja. Det er jo sant. Så, nei, men altså, nei, jeg tror nok at så 2021 vil nok være en sånn tilbake til normal. 2022 kommer vi nok til å bruke, hvis alt går bra, på å komme tilbake på et 2019-nivå. Og så sier jo alle som har mer bokstav bak navnet enn meg at 2023 og videre kommer til å bli en litt sånn Klondike igjen i vår bransje. At, for da skal folk er sultefôret, band er sultefôret, arrangører er sultefôret. Alle er klar for det. Da tror jeg det kommer til å bli enormt godt artisttilfang og mye tilbud de neste årene. Så fremst, altså, vi vet ikke hva som skjer. Det er godt med korona blir så mye flere, så nå er koronasesongen tilbake. Altså, det er for det, vi er jo tilpassningsdyktige, at det er det som kommer til å skje. Så når vi først får en poenget var jo at dette var vår første, vi visste jo ingenting. Altså, vi visste jo ikke, eller ingen visste noe om det, så hvor lenge det kom til å vare. Så gi det 2-3 år, så tror jeg vi er tilbake. For fullt. Ivar, enig? Ja da, jeg håper jo at det er litt mer enn 2-3 år da, men ja. Satser på det. Ja. Så festivalsommeren 2021, den blir på et eller annet vis. Den blir nok på et eller annet vis, det er vi ganske sikre på. Det må vi jo håpe på alle sammen. Ja. Og vi jobber jo, men sånn, igjen, vi jobber jo gjerne med 4-5 forskjellige scenarier på hvordan vi kan løse det. Og det, vi skal klare å løse det. Det er litt igjen tilbake til den forutsigbarheten fra myndigheten. Altså, våre behov har jo endret seg. Sånn, i fjor trengte vi det lovverket som ga oss utløste kontrakten som gjorde at vi kunne avlyse. Sånn, så trengte vi kompensasjon, så trengte vi stimuleringen. Så ting endrer seg etter hvor man er. Men nå er vi på runde 2, så nå må vi ha lært. Nå må vi få tydelig signal tidlig. Jeg tror Roskilde ville ha, de ville ha svar rundt nyttår fra den danske regjeringen, hvor de kunne ha en go-no-go på sine ting. Så det folk, vi har jo behov for svar, og nå vet vi jo mer hva vi trenger. Men jeg tror og håper at det blir en eller annen form for festival uten dør. Det får være veldig gode siste ord for samtalen. Det er veldig tydelig at bransjen har på en måte kanskje kommet litt styrket ut av den pandemien. Dere viser oss igjen at liksom, det har vært veldig fruktbart å kunne samarbeide, ikke sant? At dere er avhengig av hverandre, og bransjen er såpass liten at man liksom kan ikke sette seg på hver sin tur og gjøre sånn. Men så det virker veldig som det er et positivt panel å møte her da, som viser oss at vi kan tro på
2021, og resten av 20 årene, at det nå fremover skal bli the roaring 20s. De glade 20 årene. Man satser på en revival of the roaring 20s. Bare jobbet. Tusen takk for veldig gode innspill om kulturbransjens utfordringer. Og takk til panelet Ivar Vogt, Martin Holz og Silje Wergeland. Tusen takk til deg som har sett på, og ikke minst takk til Brak som har arrangert dette her. Da håper jeg at vi ses på en festival i 2021. Takk.